Co, já mám zále. Hva gjør du nå, Daniel? Vi er i Molde. Hva gjør du her da? På biltreff. Hvordan biltreff da? BMW CSM. Som Daniel sa så smått her da, så er vi i Molde på BMW CSM-treff. Hva faen er det med bilen? Jeg har jo ikke noen bil som er lov etter veien, så vi kjørte jo RAM. Føler jeg egentlig at det er mye kulere enn alt som er, så det går egentlig bra. Så ja, før vi får filme noe til det som er da, for det er faktisk ganske mye tøfter. Nå må jeg fortelle litt om Supraen din her nå. Du må se, kom med noen ord der nå. Du har en sånn Toyota. Får speir også. Hei, blogger. Hei, ja. Skjeggfyr. Markus, kjøp. Alle sammen skriver Markus skal kjøpe denne bilen. Det er sånn Fox-interiøren. Det er tøft. Jævla tøft. Sånn skal det. Så det er jo gredda i skjegget inni. Ja, du kunne gjort det. Kan jo det, ja. Det er mye annet enn det. Helt rett, står det litt lavere da. Det fikser vi. Ja, det er sikkert koilers på. Hvordan går det da? Bra. Hvordan er det? Vinner du noen premie da, tror du? Nei. Er det gøy? Ja. Det er helt sikkert. Ja, jeg blir med deg sikker når du... Jeg skal stemme på deg, jeg. Du setter pris på. Ja.
Vi blir... Jep. Er det, ja? Der, ja. Jeg synes jeg har fått det, men mye tøffere. Hei! Ja, jeg synes det, ja. Jeg har det på film. Ja. Det var tøft når han feide karbon, synes jeg. Er det en viss en med vinge eller kopierer, eller? Nei, jeg tror kanskje han var først. Tror kanskje det er du som kopierte han, ja. Ja, jeg var ikke klar over at han hadde sånn. Er det faktisk en dame? Njau! Er det RC til det? Jävla fan. Hej, hej, Mian. Hallå. Du bara var där 2 timmar. Nå skal du fotografere bilen min da. En vakker dag. Veldig vakker dag. Når jeg har lov å kjøre med den? Ja, kanskje. Kanskje da. Kanskje. Ja. Greit, ja. Bil. Bortulf. Jævla skjeggfyr! Resten har gått i borten nå, ja, hæ? Ja. Hæ? Hva skal du nå? Nei, jeg skal vente til at han har tatt pokalbildet der. Ja, du skal ta bildet, du. Og pose foran bilen, ja. Kom igjen, vis meg. Sånn. Kom igjen, vis meg. Jeg kan være det. Ja, for så. Vis. Gå og vis. Sånn ja, der ja. Kjempe. Sånn, da er det din tur. Han visste hvordan du skal gjøre det. Nei, han har gjort det, han jo. Det er ikke hans bunkal. Jævlig hvor nærme du skal være med til hele kamera hele tiden. Det er ikke hans bunkal. Skjegg, ja. Har du kjøy, kanskje? Nei, det er bare så vidt også, ja. En av skjeggfyr. Oi, fikk du den. Nå fikk du. Da klarer du ikke å gjøre den. Nei, tre ganger. Klarer du ikke, nei. Du har for lite skjegg, sikkert, på veien du hører, har du? Jeg er ikke gammel nok, jeg. Nei, du er ikke gammel nok, deg. Yeah.
var det med han som ikke hadde noe dekk igjen? Masse dekk igjen, jeg bare slår inn. Det masse dekk. Jævla mongo. Litt traktor da, det går bra. Tar du en liten en til? Ja. Du lakker noen skjermer? Jeg lakker noen skjermer, kom igjen. Jeg gikk da som faen, jeg! Klak, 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 klak. Faen, så skjeggfyr. Spinner til diffen helt på ryk. Da sperrer han, og så smelter han rett før det. Men jeg synes, smelter han rett.